Okej, det är lurigt kanske på vad jag ska göra idag. Okej, men vi ska ta best friend versus vänner. Vi alla är best friends, men vi bara brukar ena som en vän. För att då blir liksom... Ja, dere känner. Okej, och så vänner mina, det är de här. Okej, detta är vänner mina. Kanalen hennes hennes nede, fordi at hun har også YouTube, men gå og abonner på henne. Ja, da skal vi bare sette i gang. Venner versus er bestevenner. Jeg må på do. Vi er så sønt! Oi, jeg må på do, ja. Ok. Jeg kan ikke ta det. Ja, jeg kan ikke ta det. Ok, tiden er plutselig stoppet denne videoen, og som sagt, jeg linker hennes YouTube-kanal nede i infoboksen, og det var ikke akkurat en 100% seriøs video det her, men ja. Kommenter hva dere synes om videoen. Ja, vi ses i neste video, så ja, ha det! Hei da! Ha det! Jeg vet vi har på sånn vifte hvis vi bråker, så... Ja. Nei, men gå opp. Nå startet. Hva skjedde? Han er i skoen. Faen, det var dritmange. Sånn, eller?